I går kveld ble en gruppe asylsøkere kastet ut av Norge og busset inn i Russland. Russland er et trygt land, gjentok Sylvi Listhaug i Stortinget. Geir Toskedal, talsmann for KrF i denne saken, velkommen. Takk for det. Dere er bekymret for det som skjer nå. Jeg har ikke hørt noe om at situasjonen i Russland har endret seg siden KrF ga sin støtte til ny politikk før jul. Hva la KrF vekt på i sin vurdering av at Russland er et trygt land? Vi la vekt på å inngå et bredt forlik, fordi det var nødvendig å gjøre noe med den nye situasjonen som oppstod i høst. Men hva la dere vekt på når dere gikk god for at Russland er et trygt land å sende asylsøkere til? Da la vi vekt på at de som har opphold i Russland kan sendes tilbake til Russland. Der har de oppholdstillatelse, der er det trygt å være for de som har oppholdstillatelse der. Det la vi vekt på. Vi har aldri lagt vekt på at Russland har kan garantere for de som ikke har opphold i Russland. Og derfor er det vi har stilt spørsmål hvorvidt det alle som blir sendt tilbake nå har opphold i Russland. Men dere sa at Russland er et trygt land, og at folk kan sendes tilbake dit, så asylsøknaden deres skal behandles i Russland, eller har jeg misforstått helt? Vi har vel aldri sagt at Russland har vært et trygt land. Vi har sagt at de som kommer fra Russland kan sendes tilbake til Russland. Det som vi er bekymret for nå, det er at folk som kommer fra andre land og har krav på beskyttelse, for eksempel fra Syria, blir sendt tilbake til Russland uten at de har tilstrekkelig oppholdstillatelse i Russland. Så det du sier er at en familie som flykter fra Syria gjennom Russland til Norge bør få asylsøknaden sin behandlet i Norge? Ja, det mener jeg. Dersom de ikke har oppholdstillatelse i Russland, så har de krav på å få behandlet sin søknad her. Inger Skau fra Høyre, var det dette KrF sa ja til før jul? Det jeg opplever at vi fikk et bredt forlik om, det var i flere runder før jul faktisk. Vi hadde jo en lovendring også allerede i november, men så kom det jo bred forlik om innstramninger, og jeg opplever vel at det var en bred enighet der om at vi skulle ha innstramninger, og de virker. Det kom altså 30 000 i fjor, 120 over Storskog hver eneste dag, og effekten av de innstramningene som Kristelig Folkeparti var med på, det var jo at de skulle returneres, at vi skulle gi opphold til de som hadde reelle beskyttelsesbehov, men så skulle de også returneres de som ikke hadde det. Og i all hovedsak så er jo de som har kommet over Storskog ikke syrere. Og de som returneres nå, de har vært i Norge i flere uker, fordi strømmen over Storskog, den stoppet jo opp etter innstramningstiltakene, og de som har returneres nå, de har jo blitt vurdert i Norge, og de returneres nå til Russland som da et tredje land, og sånn sett så vil vi være i ganske vanskelig situasjon hvis ikke vi skulle si at vi kunne sende folk tilbake til Russland. Da tror jeg at signalet ute i verden ville være ganske sterkt om at nå er Norge likevel ikke på innstramningslinjen. Hva ville konsekvensen ha blitt, Toske, da? Altså, vi mener at de som skal ikke har rett på opphold, de skal sendes tilbake. Der er vi helt enige, og vi er enige at det måtte en ny politikk til. Men det som vi har stillet spørsmål ved, det var jo nå når det kom så mange rapporter fra Amnesty, fra FN, fra andre, fra advokater og så videre, om at praksis av det vedtaket ble praktisert så strengt at folk som kanskje burde få vurdert sin asylsøknad i Norge, også ble sendt tilbake til Russland, uten at de dermed hadde oppholdstillatelse tilstrekkelig. De kan ha hatt et transittvisum, de kan ha hatt en besøksvisum, men vi mener at det kanskje må ses på ny, at de får behandle sin søknad enten etter 48-timersregelen eller etter 3 ukers prosess. Ja, det som har vært utgangspunktet for den instruksen som Kristelig Folkeparti og vi var sammen om, det var jo at Russland var å anse som et trygt land, ellers ville vi være ganske en vanskelig situasjon for de som da er såkalte tredjelandsborgere. Men hvis det er slik at man kan anta at de som kommer kan bli utsatt for tortur, forfølgelse, altså den type ting, så skal søknaden behandles i Norge. Det ligger i avtalen, sånn at det er ikke noe nytt som kommer opp nå. Og at Norge skal følge de menneskerettighetsforpliktelsene, de internasjonale konvensjonene, det er det heller ingen tvil om. Det ligger også i det forliket. Så det viktige nå er jo at
jeg skal bruke, jeg vet nesten ikke uttrykket jeg skal bruke, men det er viktig at vi er fast i fisken altså, på at de innstramningene vi faktisk kom med, de forfølges, altså de følger man opp fra norske myndigheters side, og at vi ikke gir et signal ut i verden om at Norge nå allikevel ikke skulle mene det vi vedtok før jul, fordi dette har virket. Men det virker som om KrF ikke har sett for seg at de som kommer fra Afghanistan, Nepal, Syria og reise gjennom Russland, at de skulle bli avvist sånn som dere legger opp til nå? Altså det kom jo også, det har kommet folk over Storskog, ikke nå, men før jul når den store strømmen kom, så kom det jo også folk fra en rekke land som ikke, da fra norske myndigheters vurdering, har behov for beskyttelse, og de skal jo returneres. Og det har i all hovedsak også, etter de opplysningene jeg har, ikke kommet syrere, altså i hovedsak ikke kommet det mulige. Nei, men konsekvensen av det du sier er at hvis de har krav på beskyttelse, så er det Russland som skal gi det. Det er de som skal behandle de har jo, veldig mange av de har jo hatt opphold i Russland allerede. De har vært der i flere år. Ja, men selv de som kommer fra Syria, da, de skal få sitt beskyttelsesbehov vurdert av Russland, ikke av Norge. Så langt jeg er kjent med, så har heller ikke Russland sendt syrere tilbake. Altså, det kan sikkert være unntak på det, men det er jo også viktig å få med seg at Russland er jo også et land som ser den konflikten som syrere er i. Men jeg tror det er viktig for alle avtalepartnerne at vi er enige om at internasjonale forpliktelser skal Norge holde på, og at vi også har en individuell vurdering av hver enkelt, og det er jo det som skjer nå når vi sender folk tilbake til Russland, så har de jo vært her i flere uker, de har fått blitt vurdert, og sånn sett er altså Russland et land som også har gitt disse opphold i ulik varierende lengde, men da skal man tilbake dit. Men hva skal dere gjøre, Nordahl Torskedal, for jeg hørte jo Arbeiderpartiet i går, Senterpartiet, som støtter regjeringen, så de har flertall uten dere. Men dere har kanskje litt makt likevel? Ja, altså vi samarbeider jo om dette forliket. Jeg er enig i at folk som ikke har oppholds, har grunnlag for beskyttelse, de skal ut så fort som mulig. Tar de seg til rette at dette forliket, at de gjør noe nå som ikke har dekning i forliket, som dere skrev under på? De bekymringene vi har fått denne uka tyder på at praksis kan ha vært, og det har gitt grunn til bekymring. Så det er praksisen vi er ute etter, og bunnplanken for oss er at vi oppfyller internasjonale menneskerettigheter og de konvensjonene som landet er bunden av. Og da mener vi at vi må sikre at de som har behov for beskyttelse ikke blir sendt tilbake til Russland, dersom de kommer fra Syria, som har vært spesielt utsatt. Så jeg er enig i de andre landene. Vi er jo enige i dette forliket om at vi måtte gjøre noe på Storskog. Vi er enige i de innstrammingene, og det har Kristelig Folkeparti støttet og vært med å bidra til at de 18 punktene fra regjeringen ble 64 punkt. Så det har vi vært med på overalt, men likevel praksis. Ja, og jeg er veldig glad for at vi har et så bredt forlik, og så skal dette følges opp, men jeg tror det er viktig at vi er urolig på et riktig, altså man kan alltid være urolig, men det er noe med at man har dokumentert før man blir for engstelig. Det var Politisk kvarter. Jeg heter Bjørn Myklebust.